Og Jan Ivar Sandheim går i mål på 11.80 i høyre bane og 13.22 i venstre. Og den her fine AMC AMX-en nå til Siv Lilian Amundsen. Mot Eivind Ødegård. Den velkjente 1.80 Camaroen som Ronny Ødegård har kjørt med i mange år. Dårlig reaksjonstid på begge to, men Siv. Går i mål på 10.13 Eivind Ødegård og 15.81 på Siv Lilian Amundsen. Ja, men... Eivind.